Vanligvis lever otere alene, men i sammenheng med forplantning som kan foregå hele året, danner de større familiegrupper. Når ungene er store nok, går familiemedlemmene hver til sitt hjem. Likevel ble nok denne lille oterungen alene litt tidligere enn den ønsket. Den ropte på mor, men når hun ikke dukket opp, søkte den like gjerne trøst hos fotografen. Etter hvert gikk den videre, og forhåpentligvis fant den igjen familien sin til slutt.